Ja, og ut på kvelden tok festen slutt. Alle var både mette og glade da de gikk hjemover. En hyggelig dag hadde det vært. Mamma og pappa, jeg tror jeg går og legger meg nå. I natt har jeg tenkt å drømme at dere er verdens beste mor og far. God natt da.